Klaus? Ja, så jeg har egentlig... Det er en urolig verden, så det er mye man er engstelig for. Så da er det veldig godt, synes jeg, å vite at man har en filosof til president i USA. Og der går en føljetong i Dagbladet på dagboksiden, hvor det er altså dagens Bush. Og jeg har valgt ut tre stykker som viser, liksom gjør meg i hvert fall hver gang jeg leser dagens Bush, så føler jeg at det er ikke så farlig likevel, dette kommer til å gå bra. Så vi kan få lagt ut den første. Det står det altså dagens Bush. Det er, jeg vet at mennesker og fisk kan leve fredelig sammen. Rent bortsett fra at det faktisk ikke er sant, så er det en interessant tanke bak det i hvert fall, og en humanitær tanke. Jeg tar to til i rask rekkefølge, kan du legge ut nummer to? Hvis jeg finner den, ja, det er den, ja. Det er dagens Bush. Det er for øvrig om en viktig konflikt, og som viser hvor gjennomtenkt og hvor nøytralt og fin Bush holdning til den konflikten er. Det finnes ikke noe så dyptliggende som å anerkjenne Israels rett til å eksistere. Dette er den dypeste av alle tanker. Jeg kan ikke tenke på noe så dypt som at det er rett. Den tredje, hvis jeg kan ta den tredje i full fart. Jeg legger ut nummer tre også. Nummer tre, bare for å vise hvor sikker han er, Bush, når han tar sine beslutninger. Dette er Bush når han... tenker seg Bush sitter, skal til å ta en beslutning, og så tenker han følgende. Jeg vet hva jeg tror. Jeg vil fortsette å snakke om hva jeg tror, og hva jeg mener jeg tror. Jeg tror det jeg tror er rett. Ja, slapp deg. Otto, det er deg til slutt.